Halvor, da. Ni har ikke øl. Hvorfor ikke? Nei, for jeg har ikke øl. Jeg har vel øl. Ja, men jeg har ikke øl. Jeg piper øl. Ja, men hva får du inn, da? Hva får du inn, øl? Nei, jeg får ikke inn øl for at jeg har alt I orden. Ja, men da... Men, Ordnet det fort, da. Ja, da. Nei, du får ikke øl, Bent. Bent? Ja, det ikke Bent, jeg snakker med. Nei, det Bjørnar. Bjørnar? Bjørnar! Bjørnar med A! Som Bjørnar, hva Bjørnar? Bjørnar! Som Bjørnar? Ja. Det du, Ole Jange? Bjørnar! Hei, da han Bjørnar. Hei! Hei! Gi meg øl! Øl? Ja. Hva skal jeg snakke med han? Ja, Bernt. Er det Bernt? Ja. Ja, men jeg har ikke øl nå, Bernt. Ja, men da får du øl, da. Da får vel til helgen hvis alt går I orden. Ok, da ringer jeg helga, da. Da har jeg pøv om det, da skal jeg. Ja, ok. Ha. Ja. Jeg vil skal ha øl nu på lørdag. Ja, men det blir ikke på lørdag I dag. Så jeg kan ikke komme og hente et glass. Nei. Ja. Gi meg øl. Men jeg har ikke øl I dag. Gi meg øl, da. Ja, men jeg har ikke øl I dag. Men har du øl? Ja, når jeg får alt I orden, så har jeg øl. Ja, men når får du alt I orden, da? Nei, det vet jeg ikke ennå. Det en del papirer som ordnes først. Yes. Ja. Det slutt under forandring. Hva? Det slutt under forandring. Hva sier du? Det lukt innan den ring. Det... Hæ? Hei dem, Bjørnar. Hallo. Null øl! Ja, men jeg har ikke øl I dag. Men jeg skal øl. Hallo, ja, vent. Hvor øl det? Nei, da, vi kommer noe opplag når vi åpner på kafé. Kafé? Det pep? Ja, det blir noe pep på kafé og restaurant og alt. Ja, vi sitter på det borteste bordet her. Kan ikke det være kommet et glass med en gang? På det borteste bordet til Norge? Ja. Ja, vel, ja. Okay. Okay, hello. Hello. Hey, I'm good. Hello. Yeah. Hello. Hey, shop on West End. I'm not off the luggage. Me up by my own cousin to a third. I'll get out of there. Yeah, I'm going to tell him when I'm here. Ok, hva kommer jeg nå, da? Nei, nå det stengt. Øl! I morgen det åpent klokka 12, og nå det stengt. Hæ? Ja. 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 Nei. Nei, riktig fint. God natt. Hæ? Hæ? Det var godt. Ja, ok. Ja. Ja, grannmoren. Hva? Grannmoren.
i Bergen. I Bergen? Ja. Nå ja, du, det. Ja, men ja. Nå kan du ta en rota. Ja, du skal jo snakke med andre gang. Nei. Kan du? Hallo. Hallo. Jeg skal ha en. Har du en? Nei, jeg vil ha en sted. Gud hjelpe meg. Har du en? Nei, du har en. Du vil være givet. Nei, jeg har ikke en.